Vi har vintergolf, det vil si en vinterserie. Vi har spillet frisbeegolf gjennom vinteren i vente på sesongstart. Det er ganske så likt som golf, vanlig ballgolf. Det er så mange kast frem til kurv og grenser på banen, hvor man kan gå ut for banen og inn for banen. Det viktigste er egentlig bare antall kast frem til kurv. En av deltakerne var nykommeren Børge. Vi spurte han om hvordan han synes det har gått på dette arrangementet. Jeg skal egentlig være fornøyd. Det er en ny pers. Til tross for at det er langt etter de andre, men jeg har nå bare spillet i 2 måneder. Og forbedret resultatet ca. 40% så langt. Så ingen klage. Det er gøy. Det er veldig sosialt. Rekreasjon. Det er en fin gruppe og en fin gjeng. Så det egentlig gjør at vi... Det er ikke det... Noe så stress, og så orker jeg ikke å spreng. Så